utrolig mye stående hvis du skal, det du ikke greier å gjøre på skyttebanen her, gang etter gang etter gang etter gang, det skal du ikke regne med at du da gjør på jakt til. Så det å løse og gå et stående skott som første skott, da skal du være to av de aller, aller beste i forskyttere. Og han skal jo være i stand, det skal han uansett, men han skal jo være i stand til å kjenne at nå bør ikke gjøre det, og så avslutte. Det er en viktig egenskap som jeger, å kjenne at nå er ikke full kontroll, nå skytter ikke. Husk på at han må ikke skyte. Stående, utgangsposisjon, det er slik omtrent, i hvert fall når du står på skyttebanen, omtrent slik skulderbredde på føtten for å få god, stabil kontakt med underlaget, god balanse. Hvis du har venstre tåspissen peker inn omtrent imot klokka halv ett omtrent, og høyre imot halv tre igjen innkvart, så har du en grei utgangsstilling. På stående så er det jo, på jakt så er det jo lang arm som blir bruket. Du har fått en grep fram på våpenet. Det er jo litt forskjellig. Som jeg vel ønsker å holde litt lenger fram, som er litt lenger bak. Det er vel det å se med trening når jeg har best kontroll på våpenet. For meg som er litt kort i hæren, så ser jeg selv at å holde fram på likstedet der, det er ikke noen fordel. Da blir snarere klar i hånda mi, og vil ganske fort bli urolig. De vil holde litt lenger bak. Forsøk stående. Godt grep der. Opp med våpenet. Inn mot skuldra, altså få god kontakt i skulder hele. Likas. Og det sier seg selv at du kan ikke stå og holde seg for lenge. Og spesielt med våpen som er litt framtungt, hvis du har en lyddemper for eksempel. Slik at da er det å puste godt. Finne liksom roer seg ned. Og så få dra skotet kontrollert av, skulle jeg si, på, når du ser at du får ro av våpenet, du greier ikke å holde så rolig som du gjør på kne, eller på sittende og liggende. Så derfor så er det jo ekstra utfordring til å ta et skikkelig avtrekk. Det er verre for hodet ditt og renhet til at nå skal du dra av et rolig avtrekk, når børsa ikke ligger så i ro.